Ja, her jeg kommer nå på Heileberg i dag. Det er lørdag den 12. februar. Nå sitter jeg opp med vaden her, litt bak der. Det blåser litt, så når jeg røyser meg nå, så blir det sikkert litt skraping. Så da får den hele skravelyden. Det var en utrolig flott tur, men det var hardt. Jeg gikk i formarka vattnet. I dag tidlig, jeg var vel 8:30 eller noe sånt, til Nipebu på ski, og så har jeg gått derfra da til Heileberg. Nei, da ser vi noe litt på det. Den der merkemasta oppe. Jeg går fram på kanten her. Lite grann der. Beineveien ned til Dalas. Yes. Hei mamma og pappa. Yes. Ok, her er vi inne ved fjorden nå til Laukeland. Ja, Bukstad. Hele veien inn her. Laukelandshesten, store hesten. Her ble jeg, ja. Heter Nipa. Og så da hit igjen til Fosselassengen i par. Og ut igjen hele alle fjellene der ute i vest, så du sikkert kjenner det selvfølgelig med. Og ut over Dalsfjorden igjen. Ja da. Det var en kjempeflott tur. Hardt nok for til års gamle folk. Nei, det er ikke så galt. Ja, men du får nå ha en fin helg alle sammen. Hei, hei.